Varehus i Norge. Dette jo helt fantastisk for en respons, og til og med sola kommer fram. Nå vi veldig, veldig fornøyde. Vi har jobbet hardt i 4 uker og fått et fantastisk varehus, og vi håper også dere blir fornøyde når dere kommer inn. Varehuset rommer fantastisk mange forskjellige varer til fantastiske priser, så jeg helt sikker på at det ikke noen som kommer til å gå tomhent ut i dag. Vi gleder oss til å vise dere varehuset i hvert fall. Så hvis du tar der og du tar der, så vi i gang. Ja, veldig bra! Da vi offisielt i gang, og velkommen skal dere være. Takk! Da må du gå ut og gjennom køen. Ta kæren. Hei, hei. Vær så god. Skal den på det? Takk skal du ha, kos deg. Vi lapper den da. Hei, hei. Velkommen. Hei, hei. Endelig. Yeah.